For det kommer ned, der vil jeg døde. Jeg har crossbow. Jeg går, jeg. Åh, der var han! Jeg skal slå han i huet med stekepanne. Ja. Hvor er han? Jeg hører han på venstre siden av huset her. Jeg skal slå han i huet. Jeg tror på det. Han ligger der. Du får den, du får den. Det er ikke langt unna. Nei, skal faen meg ha på forsøket der, ass. Du må skyte på de andre, ikke meg! Skjøyt! Nå kommer de inn! De kommer inn, eller? Han står oppi der! Skjøyt du Espen med! Hun er mitt finally killed. Awesome guy. Jeg skulle til å skyte på, så springer du rett foran.